President, jeg vender tilbake til det jeg synes kanskje er hovedspørsmålet i denne saken, nemlig det et problem eller det ikke et problem at en kommune klausulerer et visst antall boliger til en gruppe ungdommer som skal etablere seg første gang i boligmarkedet. Og så finner man ut lenger ned i veien at jo, disse boligene, der en stor andel overtatt av de som leder dette selskapet som har fått i oppdrag å reise disse boligene på vegne av kommunen. Jeg ser at for et parti så det helt uproblematisk. Heldigvis så det flertall i salen som mener at dette kan være problematisk. Og så spørsmålet hvordan Stortinget som organ forholder seg til dette, og det det vi som står bak flertallsinnstillingen mener, at det betimelig da å se på om vi har det lovverket som godt nok for å hindre den posisjonen som ledelsen i selskapet har for å ende opp med disse øremerkede boligene. Så har ulike instanser gått gjennom og funnet ut at lovverket, særlig etter at det blitt forbedret, ikke lenger problemet. Det kan heller ligge på etterlevelsessiden. Og så ble man stående med en politisk kritikk, reist også lokalt av pressen, som helt naturlig at man får når man til de grader velger å ikke holde armlengdes avstand til de interessene man satt til å tjene på vegne av fellesskapet. Vi sier ikke at det begått lovbrudd, men vi sier under henvisning til kommunenes eget etikkutvalg at her burde man opptrådt mer forstandig og også etisk. Og det kan ligge en veldig god veiledning i forvaltningslovens paragraf 6.2, også utover dens saklige virkeområde, og det nemlig dette, at hvis man gjør en disposisjon som folkevalgt, som allmennheten ikke har tillit til, så man altså på feil sted til feil tid. Og det sånne rollekombinasjoner som dette man må prøve å unngå. Jeg synes det har vært en meget givende debatt. Jeg skulle ønske at Fremskrittspartiet ikke hadde full partsidentifikasjon, fordi slik jeg kjenner partiet i andre sammenhenger, også de opptatt av en viss ryddighet i forvaltningen, og det at politikere ikke kan opptre helt annerledes og ubundet av hverken lovregler eller moralske normer. Så jeg ønsker dem tilbake sterkere ved en senere anledning.